Jeg var i Norge da imamen Khomeini, Gud velsigne ham. Nei. Det var ironisk, ikke sant? Gud forbade han. Da han dødsdømte forfatteren Salman Rushdie for romanen Sataniske vers, som drev med blasfemi, ifølge Khomeini. Siden den tid begynte hysteriet om at enhver... Vær så god. Lås døra. Ingen kommer. Siden denne tiden, denne fetua mot sataniske vers, begynte hysteriet om at enhver muslim som prøver å kritisere sin egen kultur, sin egen religion, blir utstøtt og troet på livet av den muslimske minoritet. Ok, jeg skal løse det. Nei, det er viktige personer nå. Ja. Og det er ikke bare den muslimske minoritet som har tar avstand fra de som kritiserer religionen, islam. Det er også nordmenn. Nordmenn blir redde av å bli blandet i en konflikt. Politikerne tenkte ikke på ytringsfrihet. Nei, de tenkte på at religionskritikk, islamkritikk, fører til konflikter i innvandrermiljøet og skaper problemer rundt i verden. Og derfor mislikte de denne kritikk. At jeg blir forstyrret når folk beveger seg. Enten dere sitter eller jeg går ut. Da venter vi den. Men det er jo plasser her. Men det er masse ledige plasser. Det er en hel rekke. Ja, vi kjenner det. Men det kan ta bort, folk trenger ikke reserve. Ja. Hele andre rad er ledig. Vær så god å sette dere. Vi har, det trenger ikke reservasjon. Bare kom og sette dere foran. Ok. Det som ga islam immunitet mot kritikk var at islamisme var på fremmarsj. Og islamistene klarte å skape en tilstand hvor Vesten ble redd for reaksjonene. Lovforbud mot hijab, karikaturtegning, pavens tale. Alle disse førte til at teologen Al-Qaradawi ga en fetva, og alle muslimer begynte å demonstrere rundt i verden. Det førte til at regjeringene i Europa, og i Norge også, tenkte å løse dette problemet. Men hvordan kan de løse problemet?
de begynte å starte dialog med islamistene. De er sterke, og de er på fremmarsj. Og de har til og med stiftet en seksjon for fred og forsoning i UD. Og målet var å skape dialog med islamistene i den muslimske verden, og i Norge også, med Rabita, med Islamsk Råd Norge. Og det er en fantastisk tanke. Det er kloke politikere. Men noen ganger blir denne begeistring for islamisme blir overdrevet. At den rød-grønne regjering var i ferd med å vedta en lov som forbyr religionskritikk. Dere husker dette, og jeg skrev i media om dette. Men nå, islamisme som Norge satset på, mistet makten etter det som skjedde i Egypt. Og det muslimske broderskap, som har vært her i Norge mange ganger, de mistet makten. De er blitt terrorister. De dreper soldater, de dreper sivile i Egypt. Qaradawi, som var teologenes konge, som var respektert rundt i verden, og til og med Aftenposten skrev mange sider om denne teologen, har mistet respekten nå i den siste tiden. At han ble kalt for NATO-teolog. Det vil si at vi lever i en omskiftingsperiode når det gjelder islam. I dag, for eksempel, jeg nevnte at det var totalt umulig for denne organisasjonen å dykke opp på 90-tallet. Men i dag så hører vi, og vi har kontakt, og vi ser på YouTube, på internett, muslimer fra Saudi-Arabia, fra Egypt. Egypt som er et veldig religiøst samfunn. Det finnes ateister og religionskritikere som er synlige i media, og de er veldig aktive. Og i dette atmosfæren dukker denne organisasjonen her i Norge. Og jeg kjente noen av dem. Jeg kjente for eksempel Lili Bandahi. Lili Bandahi er en forfatter og en blogger på Nettavisen. Og foredragsholder. Jeg kjente henne nå mer enn 15 år. Jævla pakkisser. Ja. Ja. Så jeg kjente Lili i mange år. Og jeg husker det var veldig få religionskritikere i Norge. Blant disse få kritikere var det fra innvandrermiljøet er det meg og Lili. De hadde samme ståsted hele tiden, pluss Shabana og Sara. Og men Jamal kjente jeg ikke ham før. Og da jeg ble kjent med Jamal, fascinerte han meg med en stemme som snakker ut av erfaring. Uttrykker smerte når det gjelder religionen islam, fordi han forteller om sine opplevelser. Han forteller om sin mor og hvordan kvinnen er undertrykt i en kultur som ikke ser på kvinnen som likeverdig menneske som mannen. Og han har i tillegg integritet. Og da jeg snakket med ham angående denne organisasjonen, eksmuslimer, forklarte han meg at eksmuslimer er ikke bare de som hopper av, ikke bare de som forlater islam.
og begynner å kritisere religionen. Nei, ikke bare de. Ikke bare de som er ateister. Nei, men i tillegg enhver muslim, enhver som har muslimsk bakgrunn, som er misfornøyd med sin egen menighet, som er misfornøyd med den tradisjonelle islam, som er misfornøyd med islamisme, som føler at islam, dagens islam, kolliderer med menneskerettigheter. Enhver som har lyst til å nytolke islam, slik at islam blir... Det er bra at folk er interessert i å komme og høre. Ja. Og da han forklarte meg dette, og jeg som er muslim av kultur, jeg som er muslim av kultur, jeg som er sekulær muslim, følte jeg at jeg kan finne et ståsted i denne organisasjonen. Han overbeviste meg om at eks-muslimer, det er ikke bare de som forlater islam, men de som ønsker å fornye islams form, slik at islam kan overleve i et moderne samfunn uten hijab, uten kalifate, uten omskjæring av gutter og jenter. En islam som kan bli rykten for mennesket, skaper dialog med andre, ser på seg som et forslag, ikke en person som eier hele sannheten. Og jeg blir med dem. Og jeg har tillit til disse stemmer. Jeg har tillit til disse stemmer fordi jeg vet at de angriper ikke den religiøse identitet. Da jeg leste at en artikkel skrevet om de nye stemmer om at de er muslimhatere, følte jeg at dette er tøv. Tatt ut av lufta. Jeg kjenner Jamal. Han er ikke i stand til å hate. Akkurat som Hege Solhaug. Jamal kan ikke hate. Og det er ikke hat han driver. Det er... Han er motivert av kjærlighet. Motivert av at han kan hjelpe andre til å se lyset han har klart å se. Han er motivert av tillit til dette samfunnet. Tillit til det norske samfunnet, til det fantastiske norske folk. Som vi i samarbeid med dem kan bevare samfunnet og kan bevare samfunnet og forebygge samfunnet slik at vi kan beskytte samfunnet og fremtiden fra mulig skjev utvikling av den muslimske minoritet. Og jeg snakket med Lili, og jeg snakket med Jamal. Vi ble enige om at vi står for menneskerettigheter. Og menneskerettigheter er en pakke. Teket over livet. I denne pakken finnes religionsfrihet. Og religionsfrihet, man kan ikke velge religionsfrihet og velge bort ytringsfrihet. Religionsfrihet betyr at enhver borger kan dyrke sin egen Gud i full frihet. Dette er en privatsak. Et forhold mellom menneske og Gud. Men det er ikke politikk. Og ikke ikke politikk, og ikke kalifate, og ikke verdier som kolliderer med norsk lov og norske premisser.
religionsfrihet betyr at man kan utøve sin egen religion, men også man har frihet til å forlate denne religion og hoppe til en annen religion, blir ateist, kristen, jøde eller buddhist. Det er også religionsfrihet. Og når man aksepterer menneskerettigheter, så man må akseptere ytringsfrihet. Og ytringsfrihet betyr at man noen ganger føler at de andres kritikk av islam og Mohammed kan få oss til å føle at vi er blitt krenket. Vi må tåle dette uten problemer. Samfunnet er basert på disse verdier. Og religionskritikk er ikke bare vestlig tradisjon. Jeg føler at det er også en semittisk tradisjon. Den første som drev med blasfemi, profeten Moses. Han kom fra Sinai-fjell, kom ned med tavle hvor de ti bud skrevet på med Guds egen finger. Da han så folket, sitt eget folk, dyrker en kalv laget av smykker og gull, han ble sint, og han knuste tavla. Dette er blasfemi. Men jeg er stolt av denne profet som lærte meg at blasfemi noen ganger er en tilbedelse. Takk for det. Også profeten Jesus, Guds sønn Jesus, han kom til tempelet. Hans, vil du diskutere med ham? Du kan sitte nede og ta en kopp kaffe. Beklager. Jesus har også gjort det samme. Han også drev med religionskritikk. Hva gjør han? Han kom til tempelet. Han så at det finnes der folk sitter folk. Pengevekslere. De som selger døer. De som... Det er veldig bra. Vær så god. Det går bra. De har avtale et annet sted, vi vet om det. Så, hva gjorde Jesus? Han så alle disse som driver med å selge duer og offerdyr. Han laget pisk av tau og jaget dem bort fra tempelet. Hvorfor? Fordi han vil fortelle. Ikke bland tro, religion, med politikk og penger. Og til slutt så har vår profet Mohammed gjort det samme. Religionskritikk og blasfemi. Han erobret Mekka. Samlet de vantro inn i Kaaba, Guds hus, hvor alle av gudene sto. Og han begynte å knuse dem den ene etter den andre, mens hans folk, sitt folk, begynte å gråte. De ser deres guder blir knust. Gudene som de har dyrket i århundre, deres feder dyrket i århundre, han har knust dem fordi han mente at det er veldig viktig å frigjøre deres fornuft fra disse avguder. Vi følger denne tradisjonen. Og vi har tre personer som sitter her ved siden av meg. De er Jamal, Knudsen, Jujil, og Lili Bandahi, og Øystein Emberland. De er Jamal er fra kurder fra Tyrkia. Og Lili Bandahi perser fra Iran. Og Øystein Emberland
konvertitt. Han er humanist. Han er veldig reflektert debattant. Og han stiftet sekulært forum sammen med vår stjernefigur Anita, som også driver med religionskritikk og lager filmer og arrangementer. Og jeg vil starte med å stille spørsmålet til Jamal, hovedattraksjon her, og han er lederen som startet det hele. Jamal, kan du fortelle oss om hvorfor stiftet du denne organisasjonen? Forteller oss om prosessen, og hvorfor er det viktig? Hva er din erfaring som førte til at du kom til den konklusjonen at det er veldig viktig å starte en organisasjon for ex-Muslims of Norway? Vær så god. Ja. Takk, Valit. Hei alle sammen, og velkommen. Jeg kaller meg ex-muslim ateist. Jeg er ikke kulturell eller sekulær, moderat ex-muslim. Så jeg er ateist. Det har vært mange grunner til å opprette ex-Muslims of Norway. Den ene delen er min egen historie. Og det skal hoppe over nå, for det tar lang tid. Men det har vært mange andre grunner også for å opprette. I henhold til apostasirapport 2015 fra det amerikanske statsdepartementet, i 20 muslimske land, det er kriminalitet om å stå åpent som ex-muslim eller å stå åpent som med sin frafall. I 13 av de landene man kan bli dømt til døden hvis man står åpent som man har forlatt islam. Og gjett, alle de 13 landene er muslimske land. Ikke bare statene, men også majoriteten av muslimene som støtter dreping av frafallene. Som rapporten viser, 86% i Jordan, som 84% i Egypt. Men nå skjer det en global bevegelse av folk som forlater islam. Selv med stor risiko og utfordring som følger. Som ateist med muslims bakgrunn risikerer man utfristning, forfølgelse, tortur og i verste fall drap. Dette har vi vært vitne til. Selv om jeg selv har vært vitne til helt fra Tyrkia til Somalia. Vi hører og ikke bare ser. Bare det å si på nettet, jeg tror ikke på Allah, har vært nok grunn til at noen blitt drept eller fikk 7 år fengsel. Begge disse hendelsene har skjedd nylig. Akkurat nå, mens vi sitter her, noen blir forfulgt eller fengslet eller blir drept på grunn av de har bare forlatt islam og stått åpent med det. Det er mange som forlater islam, og så mange tar den store risikoen og utfordrer islam og står så åpent om sin frafall. Med en organisasjon ville jeg bidra til å normalisere og forlate islam. Normalisere islamkritikken. Bygge nettverk for eks-muslimer her i Norge. Og forandre den politisk korrekte debattklimaet i Norge. Det burde være en obligatorisk rett i 2016 å få leve fritt uten en tro. Eller man kan si overtro. Og også kritisere den, uten å få noen konsekvenser. Disse tankene var noe av hovedgrunnen til at jeg følte jeg måtte starte ex-Muslims of Norway. Det er snart 30 år siden Salman Rushdie utga sin bok.
å forsvinne under jorda. Men fortsatt i dag, for eksempel når tysk-egyptiske forfatteren Hamed Abdel Samed skal holde et foredrag i Sverige eller Danmark, han må ha med seg 5 politimann som beskytter han. Nylig han har vært i Danmark, og han har vært i Sverige med sine politivakt. Og samme det gjelder når, for eksempel i Norge, når Amal Aden skal holde et foredrag, hun må ha beskyttelse. Også, det som også pusher meg til å være en aktivist og opprette Ex-Muslims of Norway, når jeg så all den muslimske ukulturen og islamismen som har rotfestet seg i, til og med her i Norge, i mitt ny land. Jeg kunne ikke bare tenke meg selv og lukke øynene mine til all den ukulturen som har forflyttet seg hit og fortsetter å spre seg i mitt ny land. Landet som åpnet armene til meg og til alle andre muslimer. Jeg kunne ikke ta demokratiet og de vestlige verdiene en selvfølge. For meg var det alt for lite stemmer med muslims bakgrunn som turte å stå imot de økende kravene til islamister, som prøver sakte og sikkert å forandre samfunnet vårt i feil retning. Det var det jeg så. De har etablert seg og har innflytelse overalt med sine lobbyvirksomhet, organisasjoner, moskeer, politikken og miljø. Med å bruke rasisme, minoritet og offerkorthet har de fått kjørt enveisdebatt. Det var det jeg har vært vitne til i de 12 årene som jeg har vært her. De har begrenset ytringsfriheten med å kalle alle vestlige islamkritikere for rasister, fascister, islamofober. Med godt hjelp fra den islam og venstre. Og så tenkte jeg, det var ca. 50 år siden innvandring startet fra muslimske land til Norge. Det finnes hundrevis av muslimske organisasjoner her i landet. Med å søke islam eller muslim hos Brønnøysund register, jeg fikk et sjokk, rett og slett. Det er over 200-300 kanskje. Hvis vi sier halvparten av dem er firmaer, resten er organisasjoner. Og det får de lov til å ha. Med å søke, de siste avsløringer, hvor det bekreftes at imamer får sine bønner sendt fra hjemlandet, gjør det lettere å forstå hvorfor noen av de tredje generasjon innvandrere er mer religiøse enn foreldrene deres. De siste, hvordan kan Norge godta barnehijab, for eksempel? Jeg tenkte det. Godta segregering av jenter fra det muslimske samfunnet. Hvorfor er det ingen her som sier at forhudslemlestelse på gutter eller kjønnslemlestelse på jenter må stoppes her og nå, i dag? Begge disse er barnemishandling. Blir utført i Allahs navn. Barnehijab så jeg for første gang her i Norge 12 år siden. Ikke, i Tyrkia det var ikke lov å gå på skole med hijab. Jeg snakker ikke om noe i dag da. Men 12 år siden når jeg kom til Norge første gang, da jeg møtte med barnehijab på skolen. Og jeg snakker om barn. Også, erfaringen min fra Tyrkia viser at islamister vet godt hvordan de kan utnytte demokratiet, menneskerettigheter og religionsfrihet for å implementere sin ukultur i samfunnet. En gang jeg var en av disse. Mitt livs største tabbe var at jeg i min ungdom støttet islamismen i hjemlandet.
Jeg har støttet Ihwan, det tyrkiske muslimske brorskap. Og da var det Tayyip Erdogan var en kommuneleder. Han var ingenting. Erdogan. Erdogan, ja. Og det var offerkortet til oss muslimer som har resultert i at Tyrkia snart kan få sharia-tilstander. Vi var offer. Så lenge vi var offer, vi ble sterkere og større. For 20 år siden kjempet vi i Tyrkia for at jenter på universitet skulle ha rett til å bære hijab. I dag er hijaben til og med i barneskolen i Tyrkia. Og da, det er morsomt når jeg ser Norge i dag. Nå må jo også ha gått galt med integreringen. Når unge tredje generasjons ungdom har Erdogan som sin helt. Profilbildet på Facebook. For eksempel, se på hva som skjedde i 2014. Filmen Frivillig tvang, som ble sendt på NRK Brennpunkt. Hva skjedde da? Jo, det ble masse kritikk mot Ulrik Imtiaz Rolfsson på grunn av han lagde ikke film om de vellykkede pakistanere, men han valgte å vise Fatima sitt liv. Husker noen av dere Fatima? Hvem er hun? Nei. Da må sjekkes. Jeg vil ikke gå detaljene. Men her i Norge, en jente opplever grusom, heter. Men pakistanere, eller de fleste, ikke alle, de var opptatt med å kritisere Ulrik om hvorfor Ulrik ikke laget en film om de alle vellykkede pakistanere og viser et dårlig bilde om pakistanske miljø. De vellykkede ser vi jo både i aviser i TV og på TV. Det er jo alle Fatimaer vi trenger å se og vite om. Angående Fatima, hvorfor kom ikke de såkalte moderate muslimene, islamapologetene og den islamo-venstre siden ut og sa at dette må stoppes? Ingen flere Fatima. Når igjen var det varsleren som ble tatt og all motsagn mot Ulrik, så jeg kun på som et forsøk på å tåkelegge Fatima sitt liv og problemene rundt det. Har politikere gått ut for å stoppe denne ukulturen nå? Nei. Vet du hvor mange Fatima vi har her i Norge? Og så tenkte jeg, det finnes sunni, shia, ahmadiyya, pervezi og koranist-muslimer her i Norge. Men det finnes også eks-muslimer. Hvor var de? Hvor er de? De som ga avkall i sin tro, islam. Men det var ingen støtteorganisasjon som fokuserte konkret til eks-muslimene og utfordringene de møter. Prosessen med oppstart av organisasjonen eks-muslimer tenkte jeg at for å starte eks-muslims of Norway måtte jeg ha flinke mennesker med meg som har kunnskap om islam. Livserfaring fra muslimske land. Mennesker som tør å kritisere ukulturen i islam, har en kamp mot islamisme og støtter universelle verdier. At vi hadde en felles hjertesak om å opplyse om all ukultur i teologien. Jeg måtte også ha med meg flinke mennesker som har ikke muslimsk bakgrunn, men støtter vår sak og de verdiene eks-Muslims of Norway står for. Ateister, humanister, agnostikere, menneskerettighetsforkjempere fra uavhengig av nasjonalitet eller kultur. Jeg har vært så heldig og fått med meg Lili, Walid, Estein, Khalid i organisasjonen vår. Så nå er vi her. Takk. Takk skal du ha. Jeg vil nevne at Khalid Tatal skulle ha vært her blant oss, men han er bortreist. Derfor kom han ikke.
Lily. Ja. Du er også blant oss. Du er forfatter og blogger og har familie, holder foredrag, aktiv i debatt. Og, men likevel, du har engasjert deg i denne organisasjonen. Og du er også aktiv. Og jeg lurer på om du kan forklare hva er motivet ditt til å bli med i denne organisasjonen. Hvorfor er du her? Ja, hvorfor jeg er her? Kanskje jeg er her fordi jeg har fått en vaskemaskin eller en TV i stua? Er det mulig? Eller jeg har fått mat? Nei, jeg vet ikke hvorfor jeg er her. Ja, jeg er her fordi jeg har et bakgrunn som drar meg hit. Jeg er født i et muslimsk familie i en liten landsby i sørvest i Iran. Alle var muslim. Jeg visste ikke at det finnes noe annet enn muslim. Naboen, familien, alle var muslim. Alle tro på Mohammed, Ali, Hussein, Hassan, alle de rekkefølgene. Jeg visste ikke det finnes noe som helst. Og faren min var muslim. En mann med frie tanker. Han tror på Gud, han be fem ganger, han fastet, han sørget i sorgedagene, han bygger moskeen, men han ga meg frihet til alt, til å være meg selv, til å være jente, til å spille fotball med gutter, til å gjøre hva jeg vil, til å gå med kort shorts, lang shorts, hva jeg vil. Alle mestparten av mine venner var gutter. Jeg var en guttejente nesten, jeg kan si den. Og alt gikk greit. Jeg også ba sammen med moren min. Jeg tok en hvite slår som akkurat stod ved siden og bøyde meg opp og ned og alle de ritualene. Og så jeg prøvde å faste. Jeg stod opp tidlig og så jeg spiste sammen med dem og jeg faste noen timer etterpå jeg spiste. Og islam for meg var en tro, det var en åndelig. Det var noe som, det finnes ikke noe annet enn islam. Alle var muslim, alle var mann, kvinne. Ikke noe annet. Det var sånn. Men etter hvert jeg vokste opp og så i familien min vi hadde forskjellige retninger. En eldstebror var kommunist og så jeg visste ikke hva er kommunist i hele tatt og så ble jeg litt kjent på denne siden. Og til kom Khomeini. Når kommer begynne å snakke om Khomeini og kommer denne skjeggete, snille, gode mannen som du ser fred være med ham, men jeg ser Gud forbanne ham, kommer til Iran. Når han kommer til Iran, plutselig Gud blir stille. Gud tier i hjelp, helt stille. Og djevelen begynte å snakke. Og det var ikke bare en stor djevelen kom inn i, men tusenvis av djevelene i forskjellige moskeer som begynte å snakke. Der når jeg sluttet, og jeg klarte ikke å høre stemmen til Gud, og jeg hørte djevelen, tvilen ble sterkere. Hva er hva? Jeg må finne ut, jeg må lese Koran, jeg må lese haditene. Men når jeg leste Koran, jeg ble forbauset. Denne islam som faren min hadde fortalt meg, denne snille guden, denne, alle snillheten ble borte. Jeg fant i Koran mange verser som var ikke Guds vers. Det var sataniske vers. Jeg fant i Koran mange verser som var voldelige, oppfordret til drap, total drap. Jeg fant mange verser som var helt mot vitenskapen. Jeg fant mange verser som var helt mot mennesket. Helt mot individen. Det var ikke den som far hadde lært meg. Mer les i Koran, mer les i haditene. Jeg fant ut mer vold. Mer undertrykkelse. Mer underkastelse. Tvil var ikke noe plass. Tenke. Islam første som gjør, skyter hjernen. Det betyr du kan ikke tvile, du kan ikke tenke. Og på denne måten, jeg sa nei, denne islamen, jeg kan ikke henge meg på den. Jeg må slutte med denne islamen. Men
Jeg må slutte. Jeg må da islam, islam som far visste meg var en tro. Det var et forhold mellom han og Gud. Men denne islamen som kom inn og visste meg, det var makt. Det var brutal makt. Det var en ideologi, det var en politikk. Og når islam blir politikk, blir en ideologisk politikk, der jeg sluttet med islam. Ikke på alle vis, men sluttet på mange vis med islam. Og senere, i siste spørsmål, jeg svarer hvorfor jeg sluttet ikke på alle vis. På denne måte, og når jeg kommer til Norge, jeg trodde, ok, Norge er, alt er greit, menneskerettigheter, alt er helt fantastisk. Og det var det. Når jeg kom til 88, var helt greit. Jeg kunne gå i Oslo City og Grønland og Linderud og hvor som helst, uten å føle meg at jeg er i verste landsbyene i Yemen. Men det var greit. Men når etter hvert begynner å vokse, blir mer og mer og hijab. Og når jeg skrivet om hijab, de sa, nei, bare 200 sikkert går med hijab. Det er ikke farlig, akkurat som burka og bikini nå. Det er ikke farlig. Det er bedre at de kommer på skolen med hijab enn å sitte hjemme. Etterpå blir mer hijab, blir mer halal, mer haram. Til og med jeg jobber på Ullevål-sykehus på en psykiatrisk avdeling, og så pasienten kommer og vil ha halal. Og så jeg går og tar denne mat-tralla frem og tar maten ut for å servere. Jeg ser fire små bokser. Halal kjøtt. Ok, jeg åpner halal mat. Ok, jeg åpner der fiskekake. Det er greit, det er halal. Etterpå kommer neste. Jeg ser to poteter inne. Det står halal mat. Herregud! Potetene skal ikke slaktes. Og potetene skal ikke få eksempler fra islamske råd som koster 76 000 kroner. Men hvorfor potet halal? Etterpå jeg tar neste. Altså, jeg tuller ikke. Virkelig, jeg kunne tatt bilde og komme her. Etterpå det er litt grønnsak og det står halal. Og så etterpå brunsausen er halal. Det betyr at nordmenn er naive. Herregud, du kommer i fengsel, du kommer på sykehus og spiser denne maten som vi spiser. Hva med halal? At en imam kommer og putter fingeren i kjøtten og leser noe arabisk. Det er komisk. Vi er i 2016. Og vi skal halal potet og halal brunsaus. Virkelig, jeg kan ikke. Og så jeg så, herregud, det blir mer og mer hijab. Det blir mer skjegg. Det blir mer de hvite, lange tingene som mennene. Det blir mer Allahu Akbar. Det blir mer og mer. Og jeg har skrevet, og jeg har skrevet, og jeg har snakket med min kjære Walid, og jeg har snakket med de andre som kan tenke fritt. Men vi blir ikke hørt, fordi det er mange sitter som Lars Skole, som Sindre Bangestad, som høyre, som venstre, som Garestore, som de er kulturen deres. Vi aksepterer, det er kulturen. Det er stakkars muslimer, vi skal klappe på dem og kulturen. Ja. Men i 2008-2007 jeg traff Shakir Rahman. Det var en stor ære. Og så jeg Silo og Shabana og mange andre. Shabana er mine store forbilde. Og mange andre, Nefise, Walid. Og så jeg begynte å invitere folk og etablerte organisasjonen LIM. Og det var veldig bra, veldig greit. Men etter hvert jeg så, nei, jeg klarer ikke. Det er noe som er, jeg må ha mer enn LIM. Og så når jeg traff Jamal, og Jamal kommer med denne forslaget om eks-muslimer. Først jeg sa, eks-muslimer, hva er eks-muslimer? Man er muslimer, er ikke muslim, eks-muslim. Og så, men når Jamal forklarte meg, jeg kjente ja, denne organisasjonen er en nødvendighet. Men kan jeg si hva er målet med organisasjonen vår også? Vent, ja. Vi kan ta det etterpå. Ja. Jeg blir med Jamal med hele mitt hjerte, fordi han er ikke politisk korrekt.
Han er ærlig. Han har kortene på bordet. Han sier denne sanne islam. Han sier den som vi har opplevd i vårt land, og vi opplever i Norge, med kvinneundertrykkelse, barnebrud, barnehijab, alle de tingene. Jamal, jeg og Jamal tenker veldig lik. Men han er ung, han er energisk, han kan fortsette veien som jeg og Walid og andre har begynt. Ja, det var det. Takk skal du ha, Lili. Fantastisk. Øystein, hvorfor er du med oss? Du er norsk. Føler du ikke at du er et fremmed legeme blant oss? Vi er muslimer, og vi skal bekjempe islam som har. Men hvorfor er du med oss? Forklar. Ja, jeg ser kanskje ikke ut som en eks-muslim. Men vi har et ordtak på norsk som heter at du skal ikke skue hunden på hårene. Og jeg tenker at jeg er fullt ut eks-muslim, akkurat som dere. Og grunnen til det er at jeg deler de visjonene om et fremtidig samfunn i Norge og i verden, som er et liberalt demokrati med ytringsfrihet, med religionsfrihet, og hvor det enkelte individet bestemmer hva man skal tro, ikke den gruppen man tilhører, eller hvor man er født, eller hvor foreldrene er født. Så det er utgangspunktet for at jeg er eks-muslim. Ingen av oss har kontroll over hvem som var foreldrene våre, hvilket land vi tilfeldigvis ble født, eller hvilken kultur vi er født inn i. Og hvis vi lar det bestemme hvem vi er, hvilke valg vi tar, hvilke valg vi får lov til å ta, da har vi jo gitt opp for individets frihet. Og det er den utviklingen jeg synes jeg ser også i Norge, at man tenker mer i gruppe enn man tenker individet. Og når jeg ser på eks-muslimer, så er jo det akkurat en kamp mot det at man skal bli kategorisert før man får lov til å velge selv. Hvis vi fortsetter på den veien og tenker at vi kan se på folk hva de er for noen ting, hva er det vi egentlig gjør da? Da sier vi, hvor langt er det egentlig fra rasisme, tenker jeg da. Hvis man kan se på folk om de er muslimer, hvis man kan se på folk om de er nordmenn, da har man jo sagt at det man er født til, det er det man er, ikke den friheten man har som individ. Og det er det jeg tenker at eks-muslimer kan prøve å bryte ned på skille, og det er derfor også jeg tenker at det er en fordel at de har med en som meg, eks-muslimer, fordi at vi ønsker å bryte ned det skille mellom oss og dem. Og det forundrer meg stadig når jeg hører folk som er født i Norge, med utenlandske foreldre kanskje da, sier at nei, jeg er ikke norsk. De ser seg i speil, og så ser de, jeg er ikke norsk. Da har vi kanskje definert hva det betyr å være norsk litt feil. Og også når man da ser annerledes ut, og blir spurt da, hvor kommer du fra? Og hvis man da svarer, Norge, jeg er født her, og sier, ja, jeg vet det, men egentlig, mener jeg, hvor kommer du egentlig fra? Da har vi allerede forsterket og bekreftet en fordomsutholdning til hva som er å være norsk, og hva det er å ikke være norsk. Og jeg tenker at mye av det vi gjør i forhold til muslimer også, det dreier seg om det samme. Vi tenker på at du er født inn i det, og derfor må du være det. Nordmenn tenker sånn, og muslimer generelt tenker også sånn, dessverre. Det må vi prøve å få gjort noe med. Vi må prøve å tenke at hvert enkelt individ må få lov til å velge. Man må få lov til å velge hva man tror på, selvfølgelig. Man må få lov til å velge hva slags klær man går med. Man må få lov til å velge hvem man skal ha som partner og hvem man skal gifte seg med. Det skal ikke være bundet opp av hvem som var foreldrene dine, eller hvilket land de eventuelt har kommet fra. Det er en annen tendens vi også har. Vi har en tendens til å skape noen arketyper i våre hoder. Som nordmenn så tenker vi at
Muslimer, ja, de er sånn. Og hvis vi tenker en muslim, så tenker vi, da tenker vi gjerne en ung jente med, eller dame med hijab. Eller burka. Eller burka også for den saks skyld. Men det typiske er altså den unge damen som kanskje ikke er, som er, kanskje er født i Norge med hijab. Det er en muslim, tenker vi. Men hvor representativ er denne unge damen med hijab for muslimer i Norge? Det synes jeg vi skal tenke litt på. Det er 200 000 nordmenn som har innvandret fra såkalte muslimske land. I tillegg til det er det noen av 70 000 som er født i Norge, men med foreldre da, som er innvandret fra et såkalt muslimsk land. Og hvorfor jeg sier såkalt, det er selvfølgelig fordi at vi kan jo ikke vite om de er muslimer bare fordi de er født i et sånt land. Og er et land muslimsk, eller er det menneskene som er det? Jeg kjenner mange som er født i et såkalt muslimsk land som ikke er muslimer. Men det er en annen diskusjon. Hvis vi ser på de 270 000 da, som er nordmenn, som har kommet fra muslimske land. Hvor mange av dem er det som er tilknyttet en moské eller et muslimsk trossamfunn på en måte? Jeg har sjekket opp statistikken, og det er en full oversikt, for det er mye penger å få hvis man registrerer seg der. Så det er 141 000 registrert i 2015, som er medlemmer av en moské eller et muslimsk trossamfunn. Det er halvparten det. Så halvparten er altså ikke knyttet til noen moské. Og så tenker jeg at av de halvparten da, som faktisk er tilknyttet til en moské, hvorfor er de der? Jeg tenker at det er flere grunner enn fordi man er troende muslim. Det er også fordi man har et kulturelt fellesskap. For det viser seg når man ser på disse moskeene i Norge, særlig i Oslo, så er det knyttet til nasjonalitet. Veldig mange har en sterk knytning til om man kommer fra Pakistan, man kommer fra Iran, eller man kommer fra hvor man nå kommer fra. Og det sier jo noe om at det er en kulturell tilhørighet også i de moskeene. Det er litt sånn som jeg, da jeg var barn, og vi bodde mye i utlandet, og da brukte vi jo Sjømannskirken som samlingssted. Det var den norske klubben. Vi hadde jo ikke noe tro for det, vi bare gikk dit fordi at det var der andre nordmenn møttes. Og jeg tenker det kanskje er på samme måte for mange muslimer som kaller seg muslimer i Norge, at de er der fordi at de har et fellesskap. Så hvis vi tenker halvparten av det da. Og så av de da som er troende, og virkelig praktiserer sin muslimske tro. Hvor mange av dem er det som da har en streng tolkning av islam, som gjør at man må gå med visse klær, og man må gjøre sånn og slik, for eksempel hijab. Det er et lite mindretall. Et lite mindretall. Det er dessverre flere og flere, men det er et lite mindretall likevel. Og da tenker jeg, hvordan kan det ha seg at vi som nordmenn tenker er muslim? Jo, det er en sånn dame som går med hijab. Hun representerer lite mindretall av de som kaller seg muslimer, kulturelle muslimer, eller kanskje ikke kaller seg muslimer i det hele tatt. Og jeg tenker at eks-muslimer har en stor oppgave i å nå alle disse muslimene. Og jeg er veldig glad for at det er ikke en organisasjon bare for de som har tatt et absolutt avstand fra troen, eller absolutt avstand fra sin kulturelle bakgrunn, men det er for alle som er kritiske og som ønsker å stille kritiske spørsmål til ukulturen. Det å akseptere en kultur, man har en bakgrunn i en kultur, betyr ikke at man behøver å akseptere ukulturen som følger med. Jeg kan si, ja, jeg liker det, men jeg liker ikke det. Tar avstand fra det. Og hente inn det man liker i norsk kultur, uten å måtte svelge alt også. Det tenker jeg er det samfunnet vi ønsker oss, og det er grunnen til at jeg er med i eks-muslimer. Takk skal du ha. Nå hørte vi tre personer i denne organisasjonen som forteller grunnen for at de er blitt med. Men vi kjenner mange, selv blant den nye generasjonen, de som kom til Norge, og de har opplevd noe i deres land, og kom til Norge, og de følte at de opplever frihet til å si nei til sin egen kultur, sin egen tradisjon, sin egen tro. Jeg inviterte 13 personer
7 av dem sa til meg at ok, jeg kommer og snakker. Ringte jeg til dem for en time før jeg kom hit, og jeg sa til dem at nettavisen kommer til å filme hele seminaret. De sa nei, vi kan snakke foran et publikum, men at vi kritiserer islam og forteller at vi ikke er muslimer lenger, offentlig, det blir veldig vanskelig for oss, vi vil ikke oppleve dette. Nei, vi er skeptiske både til den muslimske minoritet, vårt eget miljø, og vi er skeptiske til storsamfunnet, fordi de holder seg, de er partiske med islamsk råd og rabita og alle disse islamister. Vi vil ikke oppleve dette. Og derfor ble det bare 3 personer som kom hit, og de er villige til å snakke om og fortelle grunnen til at de ikke er muslimer lenger. Den første av dem er veldig følsom. Jeg så at hun begynte da Lily begynte å snakke om hennes erfaring med islam og hvorfor hun ikke er muslim lenger, så hun begynte å gråte. Jeg har ikke sagt at jeg er ikke muslim. Du sa du begynte å fortelle om din opplevelse. Ja, men ikke på alle vis. Nei. Men jeg følte at det var folk her som begynte å gråte. En av dem er en dame, en kvinne fra Libya. Hun heter Sara Jessica de Santiago. Og hun også vil fortelle oss noe hun har i hjertet. Kan du komme her, Sara? Der. Ja, kom her. Vær så god. Hei, jeg heter Sara, og jeg kom fra Libya. Og det er første gang jeg står frem som eks-muslim. Ja, jeg kom fra Libya, og jeg heter Sara. Og det er første gang jeg står offentlig at jeg er eks-muslim. Og det er ikke så lett. Jeg har flyttet til Norge 13 år siden. Og jeg har fått vokst opp i Libya. Jeg har fått som muslim med et religiøst familie. Pappa var ordfører i en liten landsby. Og jeg var religiøs selv. Jeg ble på en måte hjernevasket, så vi gikk hjem i burka faktisk, med fritt valg. Fordi jeg trodde på Allah. Jeg trodde på Mohammed. Jeg trodde på islam. Og kom jeg på et tidspunkt hvor jeg fant bare ut at jeg, og igjen, det er litt sånn privat da, men jeg blir forelsket i feil menn, ifølge min religion. Og da man kan aldri velge hvem man kan bli forelsket i, eller falle for. Takk. Jeg fant ikke vann, det er bare rus. No, ja, det går fint. Også når jeg stod frem og sa om mine valg i livet og hva jeg vil gjøre og hvem jeg vil være sammen med, selvfølgelig fikk jeg mye motstand. Også da begynte jeg å tenke, hvor er min rett? Jeg har rett til å velge å være sammen med hvem jeg vil være sammen med, akkurat som mine 6 brødre. Og det fikk jeg selvfølgelig ikke lov til, og fikk jeg, det begynte å få litt mer kritisk syn på min kultur og min familie, og begynte ting å rase sammen. Og så bare fordi, ja, når familien din nekter, det finnes det ting som du kan ha i livet. Og det er jo å være sammen med noen du elsker, og elsket med den personen, som jeg fikk egentlig ikke lov til å gjøre det. Og det skjedde, og blitt mitt liv i fare, så jeg måtte flykte for å være den jeg er, for å være meg selv, og for å forhindre at noen kan styre mitt liv. Men uansett, så jeg skal ikke snakke mye om min historie. Så jeg ble plukket, jeg flyktet til Italia med båt. Og så ble jeg tatt inn til Norge som flyktning i 2003.
Selvfølgelig jeg har livet veldig mye om min bakgrunn når jeg kom til Norge. Jeg var veldig redd. Jeg ble redd at folk vet hvem jeg er. Jeg ble redd at familien min finner meg. Jeg ble redd for at muslimer skal vite den tabu jeg har gjort. Den sviktelse jeg har gjort. Den skam jeg har ødelagt æren til familien min. Ja. Så valgte jeg bare å reparere meg selv. Jeg var skadet. Ja, det er ikke så lett å snakke om dette. Så bestemte meg, ok, nå jeg er her i Norge, og jeg har full frihet til å være den jeg er. Så tenkte jeg, jeg trenger ikke å stå frem og så skryte om alt og fortelle alle om alt. Lag din egen historie. Og så du kan ha dobbelt moralsliv. Jeg har bygget klart å holde kontakt med familien min, med mamma og de kvinnelige i familien, for de er litt mer forståelsesfulle og litt mer følelsesmessige preget. Og ingen kontakt med den mannlige siden. Selvfølgelig er jeg fortsatt muslim, fordi Allah var alt for meg. Jeg har ingen igjen. Ikke mamma, ikke pappa, ikke far, ikke mor, ikke bror, ikke søster, ikke beste venn, ikke beste venninne. Ingen faktisk. Bare Allah. Så ok, skal jeg holde fast til Allah? Han er snill og god, selv om okay, jeg kritiserer ham på mange måter, men han er også veldig fine sider også. Så jeg har lyst til å holde fast på dem, fordi ellers så mister jeg kontroll på alt i mitt liv. Jeg trenger noen å få støtte av. Og da var jeg selvfølgelig min psykolog Allah. Der og da. Og så bare fortsattet mitt liv og lærte norsk og tok Bergenstest og tok utdanning og alt det der og fikk meg jobb og bare trukket meg mer og mer vekk fra arabisk miljø spesielt, og derfor det er første gang jeg møter deg, og jeg vet hvem du er egentlig, men jeg er veldig redd arabere egentlig. Det er det. Jeg er veldig redd arabere, spesielt muslimer generelt. Det betyr ikke at alle er like, men for meg så det er litt sånn at jeg vil skåne meg selv. Jeg er veldig redd, jeg vil ikke skade familien min, ære og alt det der. At hvis praten kommer frem, så vil konsekvensen kan være stor. Det kan koste meg mitt liv faktisk. Noe som jeg blir utsatt for da jeg var i Libya. Så begynte jeg selvfølgelig å utvikle meg, og det gjør vi de fleste med alderen, og nytt kultur og mer spenning og alt det der. Så fant jeg til slutt at egentlig finnes noen som heter Allah, eller da bare jeg trenger en støttespiller. Og så begynte jeg å studere om islam. Jeg tok noen fag i Blinderen, Midtøsten studier, så begynte jeg å lese historie. Og så begynte jeg å finne mer og mer ut av at det finnes ikke islam. Allah, du finnes ikke. Og det var faktisk det tøffeste jeg har opplevd. Å miste Allah var tøffere for meg enn å miste mamma. Og det er fordi mamma har sagt til meg, jeg kan gjøre gale ting, men ikke Allah. Allah er alltid der for deg. Men han er ikke det. Jeg trodde at han var der for meg, men han er jo ikke det. Fordi han finnes ikke. I min tro i hvert fall. Så jeg har mistet tro på islam. Gradvis, men jeg var så falsk og feik at jeg, med meg selv, at jeg tørte ikke å innrømme det. Så begynte jeg å gjøre alt. Spise svinekjøtt, og det var veldig godt første gang jeg smakte svinekjøtt. Så tenkte jeg, herregud, beste ribbe og svinekjøtt jeg har gått glipp av hele livet. Så det var jo, ja, det var fordelen å forholde til islam i hvert fall. Og så begynte jeg bare å, men selvfølgelig jeg har valget å trekke meg vekk fra muslimske miljø, mer og mer og mer, fordi jeg opplevde at de muslimske fire veninner som de var liberale, som de hadde kjærester og hatt sex uten ekteskap, og de drakk seg full, og de sminket seg full, og de kommer akkurat til, ja, og de kommer akkurat til svinekjøtt, så det var nei. Vi er jo muslimer, vi skal ikke spise svinekjøtt. Ikke sant? Og da tenkte jeg, ok,
jeg skal ikke dømme noen, så skjønte jeg at de har behov for å ha et eller annet som tilknytter dem til islam, fordi de har samme behov for å føle at de svikter ikke Allah, fordi da var jeg der selv. Så jeg har full forståelse for det. Men samtidig så, jeg, selv om jeg er eks-muslim, så jeg er fortsatt araber, faktisk. Jeg er fortsatt araber. En jævla araber. Ja. Jeg er fortsatt araber. Jeg elsker arabisk mat. Jeg elsker magadans. Jeg er magadansinstruktør, faktisk. Ja, og det er i fritiden, da. Ellers på dagtiden så jobber jeg på kontor på beste skole i Oslo. Tøyen skole, faktisk. Og det er jo, når jeg søker på den jobben, var det faktisk fritt valg. Og nå må jeg ikke si mye, siden rektoren sitter her. Så, der er jeg. Takk at du stiller opp. Og det er jo når jeg søker på den jobben, det var akkurat fordi. Og hvorfor? Det er fordi jeg tenker slik at, ok, jeg har tapet egentlig. Egentlig, jeg har vunnet og tapet. Jeg har vunnet meg selv og tapet alt annet. Enkelt og greit. Tapt mamma, pappa, alt sammen. Ikke sant? Så har jeg vunnet meg selv. Så tenker jeg, det er jo, jeg har prøvd faktisk å kritisere islam, mange, kanskje jeg har mange av mine venner her, på Facebook, og der blir jeg veldig fått angrept av muslimske venner. Og noen blokkerer meg, og noen kaller meg en svikter, og noen. Så jeg har møtt mye motstand av muslimsk miljø også, i Oslo og i Norge. Og så blir jeg skjelt ut, og blir blokkert, og blir bjukket på en måte, fordi jeg har, de tok det som egentlig kritikk mot islam, eller mot dem da, men det er jo ikke mot dem, det er bare jeg tenker sånn at du som muslim har rett til å si og kreve de rettighetene dine som muslim, og jeg som er eks-muslim har også rett til å si hva min erfaring som eks-muslim, og hva egentlig er min erfaring med islam, uten at noen skal ta det personlig, eller at bli nær, eller bli, ja, føle seg angrept. Men det som er ting, hver gang jeg kritiserer et eller annet, og det som er tingen da, hvis du er, når jeg kritiserer islam, så kommer jeg med vers hvor jeg snakker arabisk flytende. Så jeg kan Koran, jeg har gått på Koranskole i alle år, når jeg var barn. Jeg blir skikkelig hjernevasket. Så det er jo sånn at jeg kan masse vers om forskjellige temaer, så når de kommer og begynner å diskutere med meg, så kommer jeg sier ikke noe, jeg bare skriver de versene. Og da blir de stille. Og da plutselig dagen etter har de blokkert meg. Så er jeg ikke vennen deres lenger. Og det er selvfølgelig tøft igjen da. Selv om at jeg har mange norske venner, og det er jeg veldig glad for. Jeg har fått meg et godt, godt integrert norsk samfunn. Men samtidig så har jeg fortsatt behov for å snakke arabisk. Jeg har fortsatt behov for å sitte nede på gulvet og, du vet, spise med arabisk mat. Og han sa, og hun sa, og jalla, og ta'ala, ikke sant? Da savner jeg. Da savner jeg. Det er en del av meg. Og ingen andre som kan gjøre meg dette, bare arabere eller folk fra min kultur, som kan forstå. Du vet, vits, til og med vits. Av og til så sier de, når man ler av noe, så tenker jeg, hva ler de av? Dette er ikke morsomt. Ikke sant? Skjønner ikke, fordi jeg er ikke inne i det, ikke sant? Så det er sånn kultur, ja, nøkkelord og noe sånt. Men sitter jeg med arabere, så kanskje plutselig ler vi av noe, eller vi har vår måte å være på. Rett og slett, og da savner jeg. Og derfor søker jeg kontakt hos arabere. Men selvfølgelig så er det, jeg vet ikke om det finnes eks-muslimer. Jeg vet ikke, jeg har aldri hørt om noen som stilte opp. Det er første gang. Jeg har en kompis som har sagt til meg, vet du hva, du føler deg veldig ensom og sånn. Vi har faktisk en, jeg vet om en organisasjon. Det er dere, som er da og da og da, og da har vi en gang tok jeg kontakt. Mitt mål, for å ikke ta mer tid. Hvorfor? Som sagt, jeg har jo tapt mye, så jeg har ikke mye å ta med, tror jeg. Tror jeg. Foreløpig. Men noen ting sikkert kan forandre seg litt. Men, mer taper jeg ikke. Så tenkte jeg, jeg har lyst til å gjøre noe for at nye generasjoner, muslimske barn og ungdommer, og kanskje voksne også, som har fått vokst opp i Norge, eller som kom som flyktninger, eller, ja.
Jeg merker at det finnes ingen opplysninger om å være eksmuslim, hvordan det er å forlate islam, og vil jeg være kritikk til islam, som enkelte velger å si. Men jeg vil si en ting. Det er jo veldig viktig å ha fokus på dette temaet. Fordi jeg er helt sikker på at det finnes mange barn og ungdommer til å være rampa som meg. Da jeg var 16, 17, 18, 19 år. Og de vil sikkert stille det spørsmålet om det finnes Allah, om det finnes Mohammed. Og spesielt de barna som vokste opp i Norge. For de har man norsk kultur på skole, så en annen kultur hjemme. Ikke sant? Og det blir litt veldig forvirrende, men det er veldig bra. For det gjør de barna blir mer søker informasjon. Ikke sant? Og de vil ikke bare ta at det finnes en Gud, det er Allah, men det finnes flere Gud, ikke sant, som jeg tror på ingen av de. Men likevel. Så, og da tenker jeg, vi trenger i samfunnet i dag, det er veldig sånn at jeg merker at hvis man kritiserer islam som norsk eller andre, så blir veldig fort man stemplet. Hvis du er norsk, så blir du stemplet rasist, og hvis du er ikke norsk, så stemplet som svikter, eller som, du smisker, noen sier til meg, du smisker til nordmenn. Ikke sant? Og det gjør jeg definitivt ikke. Jeg er bare meg selv. Men tingen er, det er at jeg ville dette at vi skal være oppmerksomme på dette temaet. Og sørge for at det finnes riktige støtteapparater. Begynne fra barneskole der jeg jobber, frem til videregående skole. At barna skal føle trygghet for at hvis de har et spørsmål om Allah, så de skal ikke være redde for å stille det spørsmålet til lærerne, til assistentene, til selveste rektør, til NAV, til bydelen, til alle utenfor hjemme. Fordi hjemme det er tabu, snakk om sånt. Men når du jobber på en skole for eksempel, og så kommer et barn som sier, og hører ikke etter deg, så sier du, det har jeg opplevd faktisk, at læreren sier, ikke gjør sånn fordi Allah blir sint på deg. Og velkommende er jo ikke muslim, så sier jeg, du, når du sier Allah kan ikke være glad, det er jo hyggelig at du tar hensyn til barna, og du prøver å komme nærmere til barna ved å kommunisere med samme språk som hjemme. Men samtidig så egentlig, du bekrefter til barna at Allah finnes. At da foreldre sier til deg hjemme, riktig. Sara, ja. Se på tiden. Ja, ok. Ja. Ok, så det er poenget mitt da, det er at man skal fokusere på dette temaet og opplyse og sørge for at det finnes riktig støtteapparat for alle barna og voksne i Norge. Sånn, ja, jeg slutter. Ok, takk. Tusen hjertelig takk, Sara. Så fantastisk. Og du burde ikke bli rett for alle arabere. Det finnes blant oss også eksmuslimer. Du minner meg om en kvinne som jeg møtte en gang. Hun fortalte meg at hun er opprinnelig fra Syria. Og hun fortalte meg at hun er araber fra Syria, og fortalte meg at hun vokste opp i Saudi-Arabia. Og hennes oppvekst i et veldig patriarkalsk samfunn førte til at hun begynte å stille spørsmål ved de reglene som gjelder kvinner, men ikke menn. Hun reiste fra Saudi-Arabia til Syria tilbake, ble humanist, og humanismen førte henne til å stille spørsmål ved islam, Koran og profetens liv. Og jeg oppdaget at hun er datter til min kusine i Syria. Hun har også kubaisi familie. Så jeg inviterte henne i dag til å også fortelle oss om noe hun har i hjertet. Vær så god, Maya Al-Saud. Hei alle sammen. Ja, jeg er litt kort, så jeg må justere det. Jeg må innrømme at jeg har ikke vel forberedt, men jeg prøvde å skrive litt her nå.
Jeg har flyttet til Norge i 2010, men jeg har ikke bodd hele de, alle de 6 årene her i Norge. For en kvinne som ble født og oppvekst i Saudi-Arabia er det ekstremt viktig å kritisere islam, fordi de som er fortsatt under islamisme lider enten fordi de ikke er blitt hørt, eller fordi de fremdeles engasjerer seg, ikke rett og slett fordi de tror at de kommer til å rote livet deres og miste identiteten de har. Og under islam så er det religiøs identitet er den eneste identitet. En muslim identifiserer seg som muslim, og det forklarer resten av livet. Jeg pleide å lese Koran hver eneste dag, særlig i Ramadan, og faste en hver dag, fordi den gode muslim faster som profeten David en hver dag. Og jo mer jeg dyrker Allah, og selvfølgelig gjennom psykisk sånn, tortur og gråt og, ja, og være trist, desto får jeg slap on the face som, med de forskjellige vers i Koran som undertrykker kvinner. Jeg kunne ikke forstå hvorfor kunne jeg ikke sykle mer da jeg begynte på 3. klasse på skolen. Jo, fordi jeg må dekke hele kroppen og ansiktet med svart lang hellig abaya. Hver helg dro vi på en tur til Mekka, hvor vi har Umra, den lille pilgrim. Pilgrimsferd. Ja, og i alle de gangene fikk jeg mer spørsmål og har hatt mer dialog med Allah uten å få svar. Et eneste svar fra han. Men jeg har fått jo masse svar fra hver gang fra de som representerte Allah over hele Saudi-Arabia. Og da bestemte jeg at jeg ikke lenger vil høre på dem og vil ikke lenger tro på dem. Her i Norge kan jeg selvfølgelig snakke mer åpent om det, om alt dette her, men der da var det bare en drøm. Det med redsel du snakket om og skam, det er alltid der, og så særlig redsel fra det islamiske miljøet vil være der, men jeg vet at deep inside jeg har tatt det riktige valg. Jeg har bare et kanskje spørsmål eller kommentar, fordi jeg har jobbet som frivillig i Hellas og i Tyrkia. Og selvfølgelig her i Norge. Og så merket jeg at de som kommer fra krig, de er på edge på en måte. Enten at de blir veldig troende, eller de mister tro med en gang. Og da kommer alle de islamistene på mottaksleir i Hellas, særlig i Hellas, for å ta dem med åpen arm. Velkommen tilbake til islam. Og det er jo bare trist. Takk. Og hvor er vi? Hvor er dere? Vi har fokus på oss her i Norge, og det er jo kjempebra. Men her, vi har jo stemme uansett. Men der, de har ikke noe stemme. Og det med stempel og stigmatisering, det er der. Og ikke her. Det er jo her også, men der. Så jeg vil ikke snakke mer. Takk for... Takk skal du ha. Ja. Ja, og enda en kvinne til kommer også fra Iran, men hun er balusj. Det er bare kvinner. Ditt år. Bare kvinner. Det er bare kvinner. Atife er balusj fra Iran. Balusj er et folkeslag i Iran, i Pakistan, Afghanistan, og Iran er et flerkulturelt samfunn med mange forskjellige etnisiteter. Så hun er ikke perser som Anita og Lily. Men her snakker de bare norsk, heldigvis. De snakker ikke persisk seg imellom. De er norske borgere. Atifa, vær så god. Jeg har foreldre som er fra Iran. Jeg kom til Norge da jeg var 11 år, så jeg føler meg veldig norsk som alle andre her. Jeg har vokst opp her, gått på barneskolen, ungdomsskolen, hele bulten. Men min erfaring er islam er ikke snill. Jeg kan si det. Foreldrene mine var ikke ekstremister, ikke hele tatt.
de var kulturelle muslimer. De var ikke sånn som ba fem ganger om dagen, men de følte samme regler opp til punkt og prikke, for å si det sånn. Og jeg var eldste datter i familien, så jeg skulle gjøre som sånn. Jeg skulle gjøre som sånn. Det var forventet av en jente å høre på foreldre sine og høre på kulturen sin. Kultur ære. Takk. Ja. Så det, da jeg var 18-19 år, så ble det importert en mann til meg. Naturligvis. Ikke sant? Ja, men da jeg på... Jeg skal være sånn og si... Det er litt vanskelig å snakke om det som er vondt. Men, men. Det er at jeg har hatt problemer med alt. For det her er en tung tid. Jeg var misfornøyd. Jeg var virkelig misfornøyd med alt. Det var dagen etter, eller bryllupsnatten, så sier min eksmann, vask mine sokker. Skal jeg vaske dine sokker? Ja, jeg var ikke vant til å vaske min brors sokker en gang. Jeg. Ikke pappa sine. Det putter bare i maskinen, ikke med hånd. Hæ? Ja vel, men jeg akter ikke å vaske dine sokker. Så hadde vi en diskusjon. Så jeg tok med sokkene ut og brente dem. Ja, jeg var en norsk dame. Jeg skulle ikke tilfredsstille hans idiotiske påfunn, sa jeg. Så jeg gikk og kjøpte sokkertann fra egen lomme, for jeg hadde penger, jeg. Ja. Kom inn med sokkene. Her har du sokkene, elskling. Det er ikke mine sokker. Jeg brente dem opp. Hva? Så ble det diskusjon. Det var dårlig begynnelse på ekteskapet, skal jeg si, og det var 17 år. Så jeg holdt ut i 17 år. I løpet av de 17 årene så har jeg prøvd å skille meg flere ganger fra han. For det har vært en psykisk og fysisk tortur. Rett og slett. Jeg var virkelig såret. Jeg var langt nede. Jeg var 20 kilo større enn det jeg var, til slutt. Ja, det var virkelig vondt. For hver gang jeg prøvde å skille meg fra denne karen, så var det så fikk jeg, du må tenke på ære. Du må tenke på barna dine. Du må tenke på han er snill mann. Han vender seg til norsk kultur. Det var kultursjokk. Jeg lover dere, jeg var nordmann. Han var asiater. Han ville ikke at jeg skulle spise svin. Du, jeg kan love deg, svin smaker godt. Og jeg spiste det. Så vi hadde diskusjon at vi skulle ikke ha salami hjemme. Jo, men jeg vil ha salami. Jeg liker salami. Nei, i hans hus, han bodde der, så var det han som skulle ha det valget. Ja, ja. Det, han fikk valget sitt til slutt, så jeg var så underkuet at det gikk ikke an. Men, siden jeg gjennomgikk alt det her, og mine foreldre så hvordan jeg hadde det psykisk. Du kunne snakke med meg, jeg gråt. Du kunne be meg ta opp glasset, jeg gråt. For jeg hadde det ikke godt med meg selv. Jeg prøvde å tilfredsstille hele verden enn den jeg skulle gjøre. Og det var meg. Og det fungerte ikke. Så kulturell muslim er like idiotisk som bokstavtro. Så mine søstre, de så hvordan jeg hadde det. Så satte de ned foten. Pappa, vi velger som vi vil. Og han hadde ikke noen valg. Enten det, eller så var det barnevernet. Punktum. Og da var det valget de fikk. Og de valgte selv. De er gift med nordmenn og har det bra. Men jeg fikk gjennomgå. Jeg skilte meg til slutt med denne karen. Etter 17 år. Jeg har fått 3 herlige barn forresten ut av han. Det er det eneste fornuftige. Jo, jeg skilte meg fra han. Men under skilsmissen og før, det var et ork, og det var et helvete. Jeg har ikke vært i helvete, men jeg skal si det var et helvete å komme ut. For at foreldrene mine svikta meg. De tok hans parti. Våre fellesvenner, de svikta meg. De som kjente meg fra jeg var 7 år, til jeg skilte meg for 4 og 5 år siden. De svikta meg. Alle svikta meg. Hadde ikke jeg møtt Anita Farsane, så vet jeg ikke hvor jeg hadde vært. Ja. Så det her var virkelig litt av et drama. Men per dags dato så kan jeg si foreldrene mine har forandret seg. De har forandret seg til det positive. Fra da jeg og Shakil har gått på samme videregående, det kan jeg si også. Så jeg tok bussen hjem en dag.
Og der var det noen gutter som flørtet og ertet og sånn. Jeg hadde fått beskjed om, ikke norske gutter, ikke noen gutt herifra, det skal være en fra hjemlandet. Og ja, de flørtet og de ertet, og jeg prøvde å si, du, jeg har fått beskjed, hold dere bort. Men tror du ikke foreldrene mine var på banen på den andre siden med en annen dame da jeg kom hjem? Hvor har du vært, din helvetes jente? Jeg fikk bank. Jeg fikk klask for at jeg ikke fulgte reglene. Det skal jeg si. Sånn skal ikke min datter ha det. Så er det rart at jeg sier det er vondt å være kulturell muslim? Nei. Så jeg ga karen sjanse i 17 år, så skilte jeg meg, for å si det pen. Og per dags dato så er jeg veldig glad at jeg har gjort det. Jeg kan stå her og si at jeg er eks-muslim. Jeg er ikke kulturell muslim. Jeg er utstøtt fra mine, de som var mine. Men jeg er glad jeg har fått noen herlige, noen nye venner som støtter meg i det jeg står for. Og jeg tør å stå for det her i dag, så vidt. For jeg tenkte på, jeg er støtt ut likevel, hva kan skje? At jeg kommer ikke meg på Grønland. Enda bedre. Men for min datters skyld så har jeg tatt et riktig valg. Hun kan ha kjæreste. Hun kan gjøre det som er lov. Hun kan sykle. Hun trenger ikke være etter 3 år ta på seg burka og sykle. Ikke sant? Eller få forbudt. Min datter skal gjøre det hun har lyst, for hun er like mye verdt som mine sønner. Og pluss litt til. Takk. Tusen hjertelig takk til disse sterke jentene. Vi er stolt av dere. Og i tillegg føler jeg at jeg forstår dem veldig godt. Når man begynner å prøve denne prosessen med å prøve å ta oppgjør med sin egen kultur, sin egen tro, sin egen identitet. Det krever mot. Ikke fordi de andre reagerer, ikke fordi muslimene tror. All dette er nummer to. Nummer én, man er redd for seg selv, sin underbevissthet som vokste opp, flasket opp i en kultur og barnetro og mamma og pappa og lojalitet til samfunn, til familie. All dette protesterer. Det virker som om det er hellig terror som tror oss innenfra. Og derfor det er en modig handling å ta oppgjør med sin egen tro. Å stå her, dette er historisk dag etter min mening. Jeg har aldri opplevd før i Norge at kvinner står frem. De kan protestere mot kultur, arrangerte ekteskap, tvangsekteskap. Men at de sier, vi er ferdig med denne troen. Vi starter her og nå. Og videre i fremtiden. Dette er første gang jeg opplever. Jeg har lyst til å gråte. Og derfor tenkte jeg, før dere ser mine tårer, tenkte jeg å si, la oss ta en kaffepause. 5 minutter.